Byråkraten av Carl André Christensen. Hallo der inne. Ja, ja, jeg ser at du ledig her. Bare kom inn, du. Ja. Du, jeg trenger noe hjelp jeg, til dagpenger, skjønner du. Ja vel. Ja, du, nå har jeg for så vidt allerede fått et vedtak fra NAV. Men det blir litt snaut med de pengene når det er så mye moro å bruke dem på. Jeg skjønner. Er du ikke enig i vurderingsgrunnlaget? Enig. Jeg er rett og slett en person som jeg trenger mer penger. Ja, du skjønner sikkert hva jeg mener. En så vakker, ung kvinne som deg. Ja, du bruker sikkert også litt penger på fart og moro. Har du ikke en mulighet til å få deg en jobb hvor du kan tjene mer penger enn det du får her? Jo, men du skjønner det at jobb og meg, det er... Vi hører liksom ikke helt sammen. Det er helt sant. Altså, jobb tar på. Så tar det så mye tid, fryktelig mye tid, og livet er bare så alt for kort. Du skjønner hva jeg mener? Ja, det har du faktisk helt rett i. Ja. Men hvordan tenker du at det her skulle kunne løses da? Nei, altså det... Det må da gå an å bende litt på reglene. Jo. Bende litt på reglene? Ja. Finne en vei utenom. En liten spesialløsning for en kjekk ung mann. Ja. Du ber meg altså bryte reglene for at du skal få mer penger? Ja, kall det hva du vil. Du, det kan jo ligge noe i det for deg også. Ligg noe i det for meg? Hva tenker du på? Jeg er jo en... Rimelig kjekk og driftig ung mann, og du er jo en, vet du hva, du er en meget flott ung dame. Ja, det må jeg si. Vi kunne jo... Sier du at du vil gå ut med meg? Gå ut, ja, jo. Altså, jeg vil jo selvfølgelig gå ut, men det var et veldig gammeldags uttrykk. Men for all del, er det du vil kalle det, så... Det var en interessant vending. Hva kan du tilby for flotte opplevelser siden du mener at det skal være verdt det? Nei, jeg kan vel tilby det meste, tenker jeg. Er det noe spesielt som fascinerer damen? Måneformørkelse. Jeg er fascinert av måneformørkelse. Måneformørkelse? Måne... Bra. Det er kanskje noe av det jeg liker aller, aller best også. Ja, så fint da. Da skulle du sikkert sitte opp og se den helt unike formørkelsen i natt, da. Natt? I natt? Jo, klart. Flott. Jeg vet et sted med en helt fantastisk utsikt mot månen. Dersom du er seriøs i forslaget ditt, har du den perfekte muligheten nå. Nå føler jeg kanskje ikke helt... Du vil at jeg skal bende litt på reglene og finne utradisjonelle løsninger for at du skal få utbetalt mer penger uten å jobbe. Til gjengjeld blir du med meg... Ut for måneformørkelsen i natt. Ok, det høres jo greit ut det. Flott, da henter jeg deg ved midnatt. Ved midnatt? Ja, ved midnatt. Ja, vel, da sier vi vel det. Flott. Ja. Hva gjør du? Jeg sørger for at du får akkurat det du ber om, spesialbehandling. Det må jeg si. Dette går jo bedre enn forventet. Hva forventet du egentlig? Nei, det... Jeg skal bare hente en utskrift. Vent her så lenge. Ja. Dæven. Det må jeg si. Det ordner seg for kjekke gutter, vet du. Det ordner seg for kjekke gutter, Roy. Kanskje for mindre kjekke gutter. Ja. Hallo? Kommer hun ikke snart, da? Ja. Hvor lang tid har det gått nå? Halvtime? 3 kvarter. Hvem er du? Hva gjør du på dette kontoret? Hva jeg gjør? Jeg venter på hun som jobber her skal komme tilbake.
Ja, hvis du venter på hun som har dette kontoret, må du vente lenge. Hva mener du nå? Nei, det dessverre ingen her nå lenger. Ingen her? Men hun gikk... Åh, ja, nei, du har kanskje vært her tidligere. Vibeke, hun som hadde dette kontoret, har dessverre forlatt oss. Forlatt dere? Har hun... Altså, hun sluttet, eller... Kjente du henne? Nei, altså... Da burde du vel ha hørt det. Hva da? Vibeke er dessverre død. Død? Ja, det er helt umulig. Ja, altså, hun... det hele var veldig tragisk. Hva? Ja, hva skjedde? Vibeke var en av de strengeste regelrytterne vi har hatt på kontoret. Vi andre så på henne som ganske firkantet og vanskelig, egentlig. Men så kom det inn en som snudde alt på hodet. Ja, hva skjedde da, eller? På en eller annen måte klarte en ung mann som var innom å få henne til å bryte alle regler som var for å hjelpe ham. Han brukte henne bare til egen vinning, så forlot han henne. Åh, ja, ja. Det ble ikke oppdaget, jo, og... Jo, selvfølgelig ble det oppdaget, og de fleste av oss andre som jobbet her ville vel kommet og skreit gjennom dette, men ikke Vibeke. Nei? Nei, for henne var det et stort nederlag. Hva gjorde hun? Hun gjorde det eneste hun mente var rett. Jaha. I egne øyne hadde hun jo mistet alt hun trodde på, så hun kastet seg ut for et stup rett utenfor byen her. Det er jo helt forferdelig når... Når skjedde dette da? Var det... Ja, det må vel ha vært rundt et år siden. Et år siden? Ja, det er det ikke. Jo, det er faktisk akkurat et år siden i dag. Ja, vet du hva? Det må være en annen du snakker om. Jeg venter på, hun var høyst levende, og hun satt i denne stolen og snakket med meg. Det høres veldig rart ut. Jaha. Ingen har vært på dette kontoret siden Vibeke sluttet. Ja, vet du hva? Dette må være en spøk. Jeg snakket jo med henne, hun satt her og skrev. Hun skrev, ja, sjekk på PC-en hennes. Hun fylte ut et søknadsskjema for meg og, ja, men se da. Det er ikke noe skjema her. Jeg styr skjermen, så kan du se selv. Det eneste som står her, midt på skjermen, er en setning. Ja. Jeg henter deg ved midnatt. Du har hørt Byråkraten av Carl-André Christensen. De som var med, Roy Gard Eidsvoll, Vibeke Ingunn Beate Øyen og Ingunn Turid Gunnes. Komponist Martin Horntvedt, dramaturg Gunnhild Nymoen, produksjonsleder Evy Finnholt, lyddesign Arne Barka og regi Else Barrat Due.